kulisser, for å si det sånn. I en stor cup så skjedde det mye rart bak kulisser, så ikke det vet du. Det sto mellom to kandidater. Den ene var lederen til klubba, han skulle ringe med på fanta våre under lauren. Og så fikk jeg mobiltelefonen bare med en annen lesen som lette på fanen han, så han ringte på naboen min. Først så vekk til han på kampen. Men, vi fant ut at